I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du skriver inn tekst i OneNote. Men før det, i OneNote så er du ikke lenger bundet av A4-arkets rammer. Så vi kan si ha det bra, til A4-arket under den forutsetning at du ikke har en vane og en stil å studere på papir. Jeg tror dette mye er en vanesak, men jeg skal på ingen måte styre deg unna A4-arket hvis du vil det. Hvis du jobber i A4-ark, så kan det være en god tanke å bygge det opp notatene dine, sånn at det er lett å skrive ut. Men la oss se på skjermen her nå. Her har vi et utsnitt av et OneNote-ark. Det er altså ubegrenset bortover til høyre, og det er ubegrenset nedover, og vi har ingen bindende rammer. Hvis du vil ha et annet utsnitt av arket, så har du en touchskjerm eller en pad på en bærbar datamaskin, så kan du gjøre saksebevegelse ut og inn for å gjøre arkstørrelsen større eller mindre. Hvis du er på en fast PC, så går du på skillearket som heter visning, og så velger du zoom inn, zoom ut på denne måten, og da zoomer du deg ut, og her ser vi mange prosent av arket vi ser for øyeblikket. En annen ting som jeg synes er litt dumt i OneNote, det er at standard skriftstørrelse er 11. Jeg synes det er for lite, selv om vi velger å zoome inn da. Så jeg skal vise deg hvordan du gjør om standard skriftstørrelse i OneNote. Da går vi på fil, og så går vi helt nederst på alternativer, og så går vi inn på skillekortet generelt, og så går vi ned der det står størrelse, og personlig pleier jeg å bruke størrelse 14, og når jeg har gjort det, så trykker jeg på OK. Og fra neste ark jeg lager, så vil nå skriftstørrelsen være 14. Det kan vi se her oppe nå, at når jeg skriver, så blir skriftstørrelsen 14. Men så til dette å skrive inn tekst. Når jeg skriver inn tekst i OneNote, så dannes det ofte en egen liten tekstboks. Hvis jeg trykker litt til høyre for den andre skriften jeg har skrevet nå, trykker jeg inn. Der traff jeg en tekstboks oppe til venstre. Jeg går litt lenger unna, trykker igjen, og der har jeg en ny tekstboks. Og denne, kan dere se, har fire prikker på toppen av seg. Hvis jeg tar tak i de fire prikkene, den kommer frem når jeg trykker på teksten eller får muspillet over, så kan jeg flytte den teksten i forhold til annen tekst. Så jeg kan omorganisere notatene mine. Så det er helt basic kunnskap. Dette kan sikkert de fleste, men jeg tar det for det. Hvis vi merker en tekst i OneNote, så vil du få opp denne lille boksen som står her borte. Og her kan du da for eksempel gå inn og gjøre om størrelsen. Nå gjør jeg om til font 20, og da blir den mye større som du ser. Jeg kunne også gått opp på toppen her og gjort det med den samme teksten, og gjort den ned til 16 igjen, for eksempel, på denne måten. Så man kan alltid gå opp på toppen under skillekortet hjem, og gjøre innstillinger med teksten, eller så kommer den alltid fram når jeg merker en tekst. Jeg gjør det igjen, merker teksten, går inn her på skriftfarge, og velger at denne teksten skal være rød. Så prøver jeg meg igjen. Denne teksten vil jeg ha gul uthevingsfarge, og da går jeg inn her, og her får jeg velge mange forskjellige farger, og så velger jeg den fargen jeg vil ha, og vips, så har jeg gul uthevingsfarge. Og jeg kan også gå inn, merke teksten, gå inn og velge en annen font. Og her har jeg veldig mange forskjellige fonter å ta, som jeg kan velge. Akkurat det samme kan jeg gå på toppen, og bla meg nedover alle de mulige fontene som jeg har tilgjengelig for å skrive noe. Som dere ser så ble liksom tekstboksen litt forskjellig her nå. Jeg kan dra tekstboksen rundt og legge også merke til at hvis jeg går helt ut i en av endene på tekstboksen, så kan jeg får jeg opp to piler, så kan jeg holde venstre musknapp inne, og så kan jeg dra tekstboksen sammen til den har den formen og den plasseringen som jeg ønsker.